Back with another. Nå har det kommet ut med kaos, helt shit vi har ventet på. Bebær og Nisi med en ny heftig banger, antar jeg. Lasarett. Det blir kaos. Det blir ill. Den forrige, vi har reaktet på den første. Det var den her 2040. Og den var kaos. For å være første låt, så var det ordentlig banger. Den fikk femteplassen min på Top React. Så vi ser hva Kløfta gutta bringer i dag. Vi kan lese fort under. Bebær og Nisi er tilbake med nok et videoslipp på kanalen. Og denne gangen er deres ferske banger, Lasarett. Ekte banger, kompis. Så hva tenker du om slitet fra Kløfta, duen? Det skal vi finne av nå. Jeg er stoked, jeg gleder meg. Det der blir kaos, gutta. Kaos. Folk har drivet og recommendet der. Jeg sverger, han har vært ute i kanskje ett minutt. Jeg fikk kanskje 20 recommends på fucking sekundene. Så de har heavy fans. Det er dope. Det er spa. Vi kjører på, gutta. Null tid, null tull. Ill. Gutta. Sette ballen inn som Lacazette, har en bad bee som Offset. Få flusa putter inn blad og svett, hører bare prat, jeg har ikke sett det jeg sa. Gir ikke meg før magene med slanger overalt, holder kikkeren tett. Vi spiller ikke sammen, ligger bare jet. Bare jet, må vi jetter over som en flyplan. Vi puller opp i en svart sedan. Puller opp i en mashabend, som Pumbas aldri vært bringelens. Mamma kaller meg for men ute jeg er kjent som BBR. Klatter opp fra byen, BBR og Nisi back on the track. Jeg løper som en zebra, henter bare stekket til sk... Ok, men det er dope, det er spill. Det eneste jeg ikke skjønner er at han løper som en zebra. Hva betyr det der? At løper zebra spesielt mye, liksom? Jeg vet ikke, men det er dope, vi fortsetter. Back, when I see my N21, party my NQ-pack. Airbans til MVP, henter til ringen Kobe og Shaq. Coupéen blir rattet rundt som Mario, rundt kløft av den kjører laps. De søker etter Nis med adressen, finnes ikke på Mac. Stemalen inn som Lacazette, har en bad bee som Offset. Få flusa, putter inn blad og svett, hører bare prat, jeg har ikke sett det jeg har sett. Gir ikke meg før magene, men slanger overalt, holder sikkeren tett. Vi spiller ikke sammen, ligger bare jet. Bare jet. Ill! Bebær og Nisi stepper opp på andre bangeren, og det er en banger, gutta, det er kaos. Fucking ill, ill video. Skikkelig bra video, synes jeg. Fete shots. Fete greier, folk har stepper av fucking skuddsikker vest på han der en Nisi. Slapp av kompis, er det mange som prøver å skyte deg. Men det er kaos, biten er ill, biten er helt sinnssyk. De rapper fett, det ser fett ut. De har med gutta, de har med bøns, de har med bischer, de har med biler. Fucking ill, ill! Det er godt jobba gutta, kaos, shit. Hva skal jeg si, det er fett som faen. På meg Kløftas represent. Vlatsko sørg for at pakken er sendt. Aldri setter film siden jeg bytter Levien. De hatt meg nå, men vil se meg om igjen. Hette alltid på, skyggen dekker mine spor. Bor her det sammen, ikke sammen som i fjor. Heng med en bror som heter laget på trade. Heng med en bror som ratter bilen sick made. Den back to back greia også. Ill gutta, det er kaos. Det ser ut som en gruppe også, skjønner du? Det er fett når folk går back to back. Det ser ut som de liksom skriver sammen, de jobber sammen, de er gruppe. Og det er dritfett, det er kaos gutta. Godt jobba. Vokst opp som en blomst utifra asfaltene sprekker. Asfaltmekker en feit en utenfor klubbhus og trekker. Buksa fylt med flekker, og jeg kaller det for D-square. Gi meg ikke før kontoen roper millionaire. Talen inn som Lacazette, har en bad bee som Offset. Få flusa putter inn blad og svett, hører bare prat, jeg har ikke sett det jeg har sett. Gir ikke meg før magene med slanger overalt, holder sikkeren tett. Vi spiller ikke sammen, ligger bare jet. Bare jet, må vi jetter over som en flyplan. Vi puller opp i en svart sedan. Puller opp i en mashabend, som Pumbas aldri vært pingeless. Men ute er kjent som BBR. Jeg vil lure på hva mora hans kaller han da. Ill kaos, kaos gutta. Ill, hva dope, hva spa. Det er kaos, hva skal jeg si? Det er ill, fucking Bebær og Nisi med Lacazette, dope shit, de skyter den i mål, de fucking slipper ut bangers, gutta er on the grind, det er dope shit, gutta. Det er dritbra, for hver andre låt så er fucking videoen on point, beaten er on point, de rapper spa, og de blir bare bedre også. Det er noen ting som kunne ha sikkert jobbet bitterlitt med, liksom, med tekst og hvordan flows er og orda og så, men det er jævlig bra gutta, det er godt jobba, dere fucking skyter ut, det er bare å fortsette å grinde, slippe ut banger, slippe ut sånne her videoer, ikke sove, det blir kaos, det blir en kaos,
Skikkelig fett. Godt jobba, gutta. Likeworthy? Du vet allerede. Lett, gutta. Godt jobba. Kjempeflinke er dere. Superbra. Skal vi sjekke comments? Vi sjekker comments. Stor respekt til tamilerne. Ekte tigger. Ja, det er sånn å si Nisi steppa opp, og jeg litt enig, fordi at Beber, jeg synes stemmen hans dritdope, han rapper dope, men Nisi også på den låten her, det var ikke mye forskjell, altså gutta begge to rappet dope nå, du fucking steppa opp, følte skikkelig som en gruppe liksom, begge to passer hverandre, de gikk back to back, det var jævlig fett. Ok, en som sier, er det om å gjøre stemmen sin så mørk som mulig? Mye nødrim også. Men det første er litt enig, alle har så jævlig mørke stemmer at det er ikke til å tro. Jeg tror alle sammen bæsjer på seg i mikken. Nødrim? Jeg vet ikke om det er mye nødrim. Men jeg kan jobbe litt med tekst det ene. Norske rappere høres like ut hele gjengen. Nei, jeg synes Beber og Nisi er bra. Beber og Nisi kjører egen stil. Jeg har ikke den samme mørke stemmen som jeg synes det er drippet. Fuck haters, gutta. Fuck haters. Det er fucking beef mellom stedene da, man kan ikke ta sånne ting her seriøst. Chilleren, kløfta, ta en tur til Oslo og se om dere ikke blir løftet. Nei, folk har... jeg vet ikke, det er samme omvendt da, hvis en fra Oslo stikker til kløfta alene, så blir han sikkert med seg han også. Det må jo ha gutta dine da. Det er sikkert litt verre visse steder i Oslo, men... vi bor fortsatt i Norge, også Oslo, da slapper han gutta opp, alle så jævlig gangsters. Jeg så skriver, hvor faen er kløfta, mann, og alle wack rapper i gym. Nei, det var ikke wack! Jeg er enig av hvor er kløfta, ja, men vi fant jo hvor kløfta var. Kløfta er jo nordjøl mytologi, kom igjen. Men det var ikke wack, det var ikke wack, det var dritbra, faktisk. Truser leker trapstars, men har ikke sett en plate i sitt liv. Ok, det er noen haters her, men fuck, hvorfor haters så jævlig, gutta? Det var dope, det var spa, gutta. Det var ill, faktisk, det var ill. Det var kjempegodt jobba, gutta. VG, vi sjekker VG. Hun slutter igjen, hun er kjæringen her, Line Andersen, hvis nok. Hun slutter igjen NRK for 2 mil. Hva er det for noe? Du har sluttet for 2 mil. Jeg sverger, hvis jeg slutter, jeg får ikke fucking kroner. De er så fitter, jo fucking rikere der, jo mer får det. Fucking irriterende. Å, se hvor mye tics det er hver dag. Masse tics, jeg orker ikke. Fuck. Se på han der prinsen. Jeg var villig til å drikke, ta dop, prøve alt. Jeg jo, bror. Han er litt trusa der. Ok, gutta, fuck det her. Uinteressant. Ta og gi meg like, ta og gi meg subscribes, all that good shit. Og så snakkes vi på, gutta.